God jul da. Er det ikke hyggelig at vi kan komme sammen her? Feire jul da. Og Jesus. Jeg pleier å spørre konfirmantene mine ja, hvert år. Hva det dere forbinder med Jesus? Og jul da. Hva det dere forbinder med jul? Og de rekker opp hånda, ikke sant? PlayStation 4, iPhone 6, picnic. Så sier jeg, det ikke sånn jul vi snakker om. Picnic, altså. Det ikke alle som tar den. Men den god. Den god. Men jeg litt fascinert av dette. Går han å glemme Jesus I jul da? Oppi alt pinnekjøttet og gavepapiret? Går han å glemme Jesus like lett som vi glemmer nøklene når vi skal på jobben, liksom? Nei, hvor det lagt Jesus ennå? Hvor det? Nei, se, der lå Jesus I kjøleskapet, gitt. Hashtag fail. Hashtag evig fortapelse. Jeg vil gjerne dele et sitat med dere, som pleier å si til de voksne konfirmantene mine. Markus 8, 22. Er det noen som kan det? Hæ? Nei, det går sånn her. Se flodhesten, for jeg har skapt både den og deg. Hashtag what? Ikke det det sykeste du har hørt I kjerka? Står om flodhesten verdens største landpattedyr I Bibelen? Ganske spesielt. Apropos flodhester, så fikk jeg en ønskeliste av kona mi her forleden. Jeg gjorde det. Men det lov å tulle med det, for det har blitt mye bedre siden operasjonen. Du ser flott ut nå, altså. Men jeg fikk I hvert fall en ønskeliste av, og på den så sto det typiske dameting. Det sto liksom hudkrem, strømpebukse, månedskort og båtrens. Og så sa jeg, Reidun, det ikke en ting som glimrer med sitt allmektige fravær her? Jesus. Så julaften kom, og hun åpnet spent opp pakken, ikke sant, fra meg. Så det en tom eske. Så jeg, hva dette for noe, Asbjørn? Så det der Jesus kjærlighet, så. God jul, da. Og da ble jeg så glad at jeg begynte å grine litt. Jeg ble helt hysterisk, vet du. Og da sa jeg, nå må du ro deg ned, Audun, eller så blir du lagt inn. Igjen! Skulle ta det selv. Og så fikk han roa seg litt I rand ned, og gjorde det, og så sa han liksom, Asbjørn, finnes det noen byttelapp på Jesus? Og så lo vi litt av det, og det var fint. Men så måtte jeg bryte inn og si nei, Audun. Du får ikke noen byttelapp på Jesus. Du får ikke noen kvittering på Jesus heller. Du kan ikke gå ut på Nille og finne en Jesus I 10 kroners bøtta. Du kan ikke gå ut på Burger King og kjøpe en stor Whopper Jesus med ekstra pomfri. Du kan ikke kjøre nedover en skitten gate, rulle ned vinduet, rope på Jesus, få han til å sette seg inn I bilen og betale 500 kroner på en håndjager. Med mindre du I Sør-Amerika. Og da heter han Jesus. Det en helt annen historie, mine damer og herrer. Og den tar vi senere. Jeg ønsker dere en velsignet jul. Takk for det.